Ja, vi har blitt møtt med mange fine sanger og flotte Guds ord. Og dette med oppstandelsen synes jeg var jo fint. Vi hørte jo det også lest fra Lukas 24. Han er sannelig oppstanden og sett av Simon. Tenk at det samme kan vi si, han er sett av meg. Han er sannelig oppstått, og så har vi fått lov å møte ham. Så langt, eller så sant vi har sagt ja til Jesus, så har vi mottatt den oppstandende, den herliggjorte Jesus Kristus, som har gått som en forløper inn bak selve forhenget. Og så kan vi kjenne at det rykkes og det rives litt i ankerkjettingen, men ankret det er festet bak forhenget, inn i selve evigheten, inn i himmelen, hvor Jesus sitter som mellommannen, mellom menneske og Gud. Og han lever alltid til å gå i forbønn for oss. Han er sannelig oppstanden. Amen. Så han setter i vei. Ja, takk og lov. Nå er det snart 50 år siden at jeg fikk åndelig oppleve, erfare og gå over fra Satans makt og til Gud og ble en ny skapning i Kristus Jesus. En himmelborger, ble oppvakt med Jesus, og så ble jeg satt med han i det himmelske. Det er jo så, som Bibelen sier, det er overvettes. Ja, det må, holdt på å si, det må lenger ned enn vette. Det må ned i hjertet, slik at du får hjertets opplatte øyne, så du kan forstå. Det har vært interessant å vandre sammen med Jesus da han vandret, møtte disse to Emmaus-vandrene, og sett hvordan han ut ifra alle skriftene, fra salmene, fra Moses og salmene og profetene, og så utland for dem alt som stod skrevet om ham. Alt som stod skrevet om ham. Men Bibelen var jo ikke ferdig skrevet på den tida. Vi hadde ikke de 13 brevene av Paulus, de var jo ikke kommet. Vi hadde ikke apostlenes gjerninger heller på den tida. Så når Jesus i sin endetidstale så sier han at jeg har mye mer jeg skulle ha sagt dere, men dere kan ikke bære det nå, men når han kommer, sannhetens ånd, så skal han ta ham mitt, og så skal han forkynne det til dere, og så skal han forkynne eller fortelle dere de kommende ting. Og de kommende ting, vet du, her sitter vi med et helt bibliotek. Det er 66 bøker. De er skrevet av 40 forfattere, som alle var inspirert av den hellige ånd, selvsagt. Det er Guds ord. Og det kom til i et tidsrom av ca. 1500 år. Og her har vi en komplett bibel. Det står om Paulus at han fullførte Guds ord. Så bibelen, den er komplett. Der har du hele den åpenbaring som Gud ønsker å tale til oss om. Så vi er så rike, og vi må bli kjent med skriftenes Jesus. Halleluja. Jeg har stanset opp for noe som jeg nesten tørte ikke, og jeg visste ikke om jeg tørte å gi meg ut på det, for det kan være litt, jeg vet ikke om jeg skal si krevende sånn sett, men det er vel for så vidt det, men jeg skal inn i åpenbaringsboken. Nå skal jeg ikke ha en utredning av selve åpenbaringsboka, men mens jeg satt der så tenkte jeg på første kapitlet. Det er liksom et sånn hovedkapittel der, når Johannes da skriver titelen på boka, så kan den, det er litt flere varianter av hvordan den kan oversettes. Men jeg synes den utgaven av at det er åpenbaringen av Jesus Kristus. Av Jesus Kristus. Så det er han som er hovedpersonen i selve boka. Og den handler jo om, du leser det første kapitlet der. Det er så rikt, jeg må ikke starte på det, for da kom jeg ikke inn på det som jeg har tenkt å si litt om. Men jeg tenkte på spesielt vers 7. For du skal legge merke til det når du studerer Guds ord, for vi alle sammen skal være bibelstudenter. I den grad som Herren legger det til rette for oss. For ordet, det har den sødmen i seg at mer du blir opptatt av ordet, mer åpner det seg.
Och du skönner att du skönner ingenting. Du ser styckevis och du förstår styckevis. Nej, men det har jag inte sett för. Nej, det var intressant. Och så får du sån eftertanke och så jobbar det med dig. Så jag tror Uppenbarelseboken, det är en profetisk bok. Den är en framtidig profetisk bok. Ingenting i den är uppfyllt. Och då tar jag lite hardt in i förhåll till kanske traditionell förståelse. Vi har den traditionella förståelsen av kapitel 2 och 3. Ja, det är ju i alla fall för oss, för där är det 7 menigheter. Nu ska jag inte gå in på det, men med lite eftertanke så kan du pröva när du har anledning hemma. Och så kan du ta kapitel 2 i Uppenbarelseboken och så ta Efesebrevet skriven av Johannes, dikterat av Jesus. Och så kan du lägga det vid sidan av Paulus och hans Efesebrev. Så vill du lägga märke till en väldig kontrast. Paulus han säger att av nåd är det frälst. Det är icke av dere selv, det är en Guds eller av tro och det är icke av dere selv, det är en Guds gave, icke av gärningar för att det icke ska rosa dere. Vi är och så vidare. Men när du kommer till Efesebrevet så säger han, jag vet om dina gärningar och ditt tålmod och så vidare. Och i alla de 7 breven där så står det till den som seirer vill jag ge. Om du seirer så ska du inte uppleva den andra död och så vidare. Så det är många intressanta detaljer där som hvis du går lite grundigt in i det så vill det skapa en liten eftertanke. Jag tror Uppenbarelseboken är skrivet på en tidig tidspunkt. Och att du vet när Stefanus efter Stefanus så blev det en väldig förföljelse och alla disciplinerna blev spritt omkring i Asia mens apostlarna fortsatt var i Jerusalem. Och när du läser dessa 7 sändebreven, nu hade jag inte tänkt att skulle säga detta här ikväll, så läser du om 7 menigheter i Lilla Asia. Inte sant? Så du kan tänka dig efter menighetens uppryckelse. Så vill de som då blir tillbaka, för det blir, jag tänkte på det här om dagen och jag känner det, det ligger en speciell tyngd över det. Du läser i Matteus 24 att det ska komma en trängsel som är så stor som det aldrig har varit ifrån världens skapelse av och som heller aldrig mer ska komma. Men så läser du i Uppenbarelseboken kapitel 7 att därefter såg jag och se en skare så stor som ingen kan tälla av alla stammar och folk och tungomål. Så större trängsel, större väckelse. Och den största väckelsen vill komma efter menighetens uppryckelse. En skare så stor som ingen kan tälla, så det är så enormt. Men det blir också en trängsel som du kan inte föreställa. Det har aldrig varit makan eller liknande till det. När du läser de forskjellige om seilene som blir brutt, det grufulla ting som följer när basunene blir blåst, när vredeskålene blir tömt ut. Det blir en trängsel så stor som det aldrig har varit. Och där var det många ting att säga. Men det som jag tänkte på med kapitel 1, vers 7, bara för att visa att Uppenbarelseboken, hvis den skulle ha plats för menigheten, så var det naturligt att den vill nämna uppryckelsen först. Men här är vers 7. Se, han kommer med skyene, och vart öje ska se han, också de som har genomborret han. Och alla folkestammarna på jorden ska jamra sig över han. Ja, amen. Så här talas det om Jesu synliga hemkomst. Och det var det jag tänkte lite på i Uppenbarelseboken kapitel 19. Så är det ett uttryck som jag tänkte vi skulle bara se lite på. Vad ligger det i det uttrycket? Vad kan det bety? Och det är i Uppenbarelseboken 19 när du läser om Jesu hemkomst. Tillbaka till denna jorda som räddningsmannen som kommer till Sion och som ska utfri Israel av Jakobs trängsel. För det står det i Jeremias 37 att det ska en ack står det för en dag. En trängselstid är det för Jakob. Men han ska bli frälst från den. Han ska bli frälst från den. Så här ser vi hvordan detta vill ske. Först så vill jag
Läser bara vers 14 i kapitel 19 i uppenbaringen. Och så kommer jag till, och det är inte säkert du grejer att följa med när jag går från skriftdesk till skriftsted. För jag ska försöka belysa och analysera en sättning som står i det 14 verset. Och som kan på en måte bli en sån, aha, ja, det har jag inte tänkt på förr. Och det kan vara intressant att ta med sig sådana aha-upplevelser. Därför vill jag bla lite att och fram. Och hade du möjlighet att skriva ner de skriftstäderna, så har det ju varit en fördel. Men det är klart, du är kanske vant att bla, så det går kanske grejt. Jag ska pröva att inte gå för fort fram. Men här står det i vers 14 då. I uppenbaringen kapitel 19. Men först så vill jag be till Jesus. Far, vi tackar dig för vad vi har fått lytte till och för vad vi har fått höra, både av ditt ord och sanger och allt som har föregått. Ber vi om att vi må få lov att fortsätta i den samma ånd, och att du, Herre, må bryta bröd för oss, att du må öppna skrifterna för oss, att vi må känna att du, Herre, ved din helige ånd gäster oss här ikväll på en helt speciell måte, far. Låt din ånd fortsatt sänka sig över församlingen, så att vi känner och erfarer och upplever att du genom ditt eget ord öppnar skrifterna för oss. Herre, vi tackar för det i Jesu namn. Amen. Och här står det: och Herren som var i himmelen fulgte han på vita hästar, klädd i fint lin, vitt och rent. Och spörsmålet mitt var: vem är dessa här? Ja, vi har hört att det är oss som ska komma tillbaka, ett uppryckel som ska vi tillbaka med Jesus på Oljeberget. Ja väl, det ska vi då pröva undersöka, är det det? Är det vi som är här nu? Pröv att tänk efter. Vad är det som sker i denna berättningen här? Jo, här kommer Jesus tillbaka till Israel i Harmagedonslaget. Kan du föreställa dig att vi som då har blivit ryckt upp och fått härliggjort i legemer och har fått lov att se Jesus som han är och blivit han like, nu ska vi ner på Oljeberget och så vara med i Harmagedonslaget, som blir sån blodsutgjutelse och sån förfärlighet. Jag har vanskelig för att föreställa mig att det är oss. Och nu ska vi pröva att se, vem är dessa härerna som var i himlen? Det var deras upphållsted. Och vi ska pröva att belysa det. Det som är lite intressant, de var klädd i en speciell klädning som gör att vi har kopplat det och tänkt, ja, det må ju vara oss. De var klädd i fint lin, vitt och rent. Och när du läser det samma kapitlet och är i vers 7 för exempel i uppenbaringen 19: la oss vara glada och fryda oss och ge ham äran, för lammets bröllop är kommet och hans hustru har gjort sig redo. Och det blev gett henne att hon skulle klä eller bli klädd i fint lin, rent och vitt, för det fina linet är de heliges rättfärdighet. Så här får vi veta något. Här är det människor. Här är det de heliga som blir klädd i en klädning som liknar på den klädningen som de som dessa härerna som var i himlen som följde Jesus på vita hästar, klädd i fint vitt lin. Och så ska vi gå till det 15:e kapitlet och bara läsa utan en sammanhang där, vers 6. För att pröva att finna ut, väl, vi har sett något av två skriftsteder att härerna, de kunde kanske koble samman och vara de heliga som vi läste om, som var inbytt till lammets bröllopsnattvard. Men vers 16. 15 kapitel. Kapitel 15, Johannes uppenbaring och vers 6. Och utav templet kom det de sju änglarna som hade de sju plagorna. De var klädd i rent vitt lin och hade ett bröste ombundet med ett guldbälte. De var klädd i rent vitt lin. Här ser vi att disse, de var änglar. Står det lika ut, så det behöver vi inte fundera på. Det är änglar och de är klädd i vitt och rent lin. Det samma som vi läste om de heliga, som då också utan tvil är människor.
Men herrene står det liksom ikke så direkte om vad de er. Så da skal vi prøve å se, kan vi få noe svar ifra skriften på nettopp dette? Og da skal vi gå til åpenbaringen 19, og så skal vi lese fra vers 11 og til, jeg burde ha lest ut kapitlet, men i alle fall lese til og med vers 16, så får du liksom den sammenhengen hvor disse herrene er omtalt. Og da står det videre der i vers 11 i åpenbaringen 19. Og jeg så himlen åpnet, og se, en hvit hest, og han som satt på den, helt trofast og sannferdig, og han dømmer og fører krig i rettferdighet. Hans øyne var som ildslue, og på hans hode var der mange kroner. Han hadde et navn skrevet som ingen kjente uten han selv. Han var kledd i en kjortel dyppet i blod, og hans navn var Guds ord. Og herrene som var i himmelen fulgte han på hvite hester, kledd i fint lin, hvitt og rent. Ut av hans munn går der et skarpt sverd, for at han skal slå nasjonene med det, og han skal regjere over dem med jernstav, og han skal trå vinpressen med den allmektige Guds raseri og vrede, og han har et navn skrevet som ingen, eller på sin kjortels og på sin hofte. Kongernes konge og herrenes herre. Videre så leses det om Armageddonslaget. Men tenk det, kongernes konge, herrenes herre. Her kommer han som Messias, den lovede Messias, som hele det gamle testamentet har talt om. Det kommer et rike, Guds kongedømme på jorda. Tenk hva disiplene sier til Jesus cirka noen dager før pinsedag, så sier de, er det på denne tida at du gjenoppretter Guds kongedømme for Israel? Så det har vært en forventning hos Israel om et kongedømme, og det vi nå leser her i åpenbaringsboka, nå blir det en realitet. Etter Armageddonslaget så begynner rikets tid, rike for Israel, Guds kongedømme på jorda. Jesus, Messias som kongen, midt iblant oss. Så det er et veldig perspektiv. Skal jeg se, jeg er ikke så flink til å holde skjema. Men det vi nå har sett i alle fall her og lært, det er at herrene i himmelen, de var kledde i hvite klær, bare for å forenkle det. Og vi har også sett at de hellige var kledde i hvite klær. Men så har vi også sett at englene var kledd i hvite klær. Så her har vi altså kommet til det, at her er det, når det gjelder kledning, så er begge disse gruppene kledd likt. Og så er spørsmålet, herrene i himlen, tilhører de englene, eller tilhører de hellige? Skal vi prøve å se litt videre på det. Du vet, når det gjelder Jesu gjenkomst, så tilhører det, altså da snakker jeg om Jesu andre komme. Vi har på en måte i vår betraktning her nå forlatt det som har med opprykkelsen å gjøre. Kristi legeme med menigheten, den er tatt opp til himmelen. Så i beretningen her nå er vi på slutten av trengselet, hvor Jesus kommer tilbake til Oljeberget og setter sine føtter der. Og så er det altså Jesu gjenkomst, og det tilhører det profetiske ord. Når det gjelder menighetens opprykkelse, så kan ikke du lese om det. I, for eksempel når Jesus vandret sammen med Emmausvandrerne og la ut fra Moselov, fra salmene, fra profetene, alt som stod skrevet om ham, så var ikke menigheten Kristi legeme enda åpenbart. Det vet vi kom etter pinsedag, ved Jesus, den herliggjorte, fra herlighet, åpenbarte det for Paulus, mens han var på vei til Damaskus, ja, for å se om han fant noen som trodde på Jesus der, og føre de i fangenskap. Han herget menigheten, står det. Det var voldsomt nikjær, Saulus da, som han heter. Men kan
herrene vises til de hellige fra det gamle testamentet. Skal vi se litt på et ord i Esekiel 37, vers 12. For du vet, Israels folke, de har et løfte helt ifra Abrahams tid om å få et land, og de har løftet om at de skal leve i landet, og det skal de gjøre til evig tid. Så derfor så må de gammeltestamentlige hellige, de må bli reist opp igjen. Og de vil da være med på befolket tusenårsriket. Og være blant de som skal være et kongelig presteskap, og som skal regjere sammen med Jesus på jorda. Men her i vers 12 så står det i Esekiel 37. Og da tenker jeg på, kan de herrene som vi leser om i Åpenbaringsboka, kan det være de gammeltestamentlige hellige? Skal vi prøve å finne ut av det. Profeter derfor å si til dem, så sier Herren Gud, se, o mitt folk, jeg vil åpne deres graver, og la dere komme opp fra deres graver, og føre dere inn i Israels land. Så flott. Og dere skal vite at jeg er Herre når jeg har åpnet deres graver og mitt folk og ført dere opp fra deres graver. Og så står det noe kjempefint her, som viser oss at i den gamle pakt så var de ti bud, loven, skrevet på steintavler. Og Israel var ikke i stand til å holde dem. Og derfor så ble de jo også en av årsaken kanskje til at de ble ført i fangenskap også. Men her står det, jeg skal legge min ånd i dere, og dere skal bli levende igjen. Og jeg vil sette dere i deres eget land, da skal dere vite at jeg er Herren, har talt dette og gjennomført dette, sier Herren. Jeg synes det er så fint. Han har talt det, og det kommer en dag, da skal han gjennomføre dette som han har sagt. Det vil si, Israel skal stå opp, de gammeltestamentlige eldre, men skal de til himmelen? For herrene, de var i himmelen og de kom fra himmelen. Nei, disse skulle være i Israels land. Så dermed så kan ikke herrene være heller dem. Nei. Hvis du greier å følge med. Skal vi se. Da går jeg til Daniel kapittel 4, vers 35 der. Skal ikke holde så veldig mye lenger på, men bare gi oss noen sånne streif, så vi kan ja, tenke litt gjennom dette og se Daniel 4:35. Profeten Daniel, kapittel 4, vers 35. Alle innbyggerne på jorda blir regnet for intet. Han gjør etter sin vilje i himmelens hær. Der møter vi det uttrykket. I himmelens hær. Og blant innbyggerne på jorda. Ingen kan holde hans hånd tilbake eller si til ham, hva er det du gjør? Så her leser du om mennesker, innbyggerne på jorda, men så leser du om himmelens hær. Så du ser at de skiller seg ut ifra menneskene på jorda. Så det. Og da skal vi gå til noe mer kjent stoff. Og da er det Matteus 24. Så skal jeg prøve å trekke dette litt sammen. I Matteus 24 så leser vi om englene. Og de er knyttet til hans gjenkomst. Og det var det vi leste om i Åpenbaringen 19. Det er Jesu gjenkomst tilbake til jorda. Men for å få en sammenheng så kan vi lese fra vers 39 i Matteus 24. Og der står det straks etter de dagers trengsel. Så da vet vi hvor vi er. Vi er etter trengselen. Og vi er før tusenårsriket. Så det kommer altså en periode mellom avslutningen av Daniel den i kapittel 9, vers 27, den 17. år uke, og starten på tusenårsriket, så skjer det en del ting imellom der, som en ubestemt tid.
Strax efter de dagers trängsel så skall solen bli förmörket och månen skall icke ge sitt lys. Stjärnorna skall falla ner från himmelen och himmelens krafter skall bli rystet. Väldigt tid. Då skall det ske något. Och det är det vi har läst om i Uppenbarelsen. Då skall människosönnens tegn visa sig på himlen. Tänk nu är allt mörkt. Jag håller på att säga allt lys är slått av. Och det är mörkt. Och så trer människosönnen fram och lyser upp allt som lyne. Det blir flombelysning. Och alla ska se han. Då skall människosönnens tegn visa sig på himlen och de skall och då skall alla folkstammarna på jorden sörja och de skall se människosönnen komma i himlens skyer med kraft och stor härlighet. Så det blir en väldigt begivenhet. Men så hör. Och han skall sända sina änglar. Där kommer änglarna in i bilden. Så de är knutna till hans komme. Och mäktige med sina änglar med en mäktig trumpetlyd och de ska samla hans utvalde. Det är de heliga då från det gamla testamentets tid. Det är inte menighetens heliga. För menigheten i den omtalade perioden här när Matteus skriver detta så var menigheten ända inte uppenbart. Det var fortsatt rike på Israel och det profetiska ord. Mens menigheten tillhör hemligheten och den är icke uppenbart i det profetiska ordet. Och därför så är det så intressant, Paulus har gett oss 13 brev. Och i alla de breven så börjar med sitt namn, Paulus, Jesu Kristi apostel. Så nästan tror han var självupptatt, så mycket som han brukar sig själv. Där kan du tänka när du läser Efeserbrevet 3. Till mig blev den uppenbaringen om Guds nådes frälseshushållning gitt för dere. Så han fick en uppenbaring som han skulle ge till oss. Och det har vi i hans 13 brev. Men här så är det hans utvalde, det är Israel. Och från de fyra vindrättningar, från den ena änden av himlen till den andra. Och så vidare. Att, för att bara understreka detta med änglarna här, så kan du följa med till kapitel 5 och 20 i Matteus. Och då i vers 31. 25-31. När människosönnen kommer i sin härlighet och alla de heliga änglarna med han. Ja, så då har han alltså med sig en skare av heliga änglar. Det är inte jag som finner på detta, alltså. Det läser vi, det. Slik står det. Då ska han sitta på sin trone i härlighet. Och så blir det ju domen över nationen där, boken och fåren där. Ja, låt oss bara gå tillbaka till andra kongebok 6 bara för att hämta en berättning där som kan underbygga detta med den osynliga världen. Andra kongebok kapitel 6 och jag läser där för sammanhängens skull 16 till och med 17 där. Andra kongebok 6, 16. Då svarte han, frykt icke, för de som är med oss är flera än de som är med dem. Och Elias, eller Elisha som det står här, bad och sa, Herre, jag ber dig, åpna hans ögne så han kan se. Då åpnet Herren ögonen till den unge mannen, och han så. Och se, överallt runt Elias var fjället fullt av hästar och stridsvagnar av ild. Där ser du, där fick han ett glimt in i den eviga världen och så att herrarna som var i himlen, de uppenbarte sig och var med i detta som nå föregick. Och de som är med oss är fler än de som är med dem. Och låt oss gå då tillbaka till Lukas kapitel 2. Så ska vi pröva att träcka dessa ting samman. Det är någon intressant vers som kommer nu som du må få med dig. Men i Lukas 2, ifrån då Jesus är i färd med att ska födas in i denna världen. Ut på Betlehemsmarken här.
kapittel 2 i Lukas. Ja, vers 13 og 14 der. Og legg merke til ordlyden her, det viktig også å se. Og plutselig var engelen, entall, omgitt av himmelske herskarer. Der har vi også den der igjen, himmelske herskarer. Det var engelen som var omgitt av det. Og de lovpriste Gud og sa, ære være Gud i det høyeste og fred på jorden og god vilje mot menneskene. Og vers 15. Og det skjedde da englene i flertall. Så disse, denne herskaren her som var sammen og omspant seg rundt denne ene engelen, de blir her omtalt som da englene hadde fart bort fra dem og opp til himmelen. Så det er der herrene som var i himmelen. Bare et lite hopp tilbake til Jobbs bok, så skal vi gå tilbake igjen til Nytestamentet. Men i Jobbs bok, kapittel 15 der, bare for å vise denne, at det ligger flere steder i skriften, disse hintene som kan hjelpe oss på vei her. Jobb 15, vers 14 og 16. Hva er et menneske at han skulle være ren, og den som er født av en kvinne at han skal være rettferdig? Se, står det i vers 15, han setter ingen lit til sine hellige. Ja, himmelen er ikke ren i hans øyne. Og vers 16, hvor mye mer avskyelig og skitten er ikke da mannen, han som drikker syndeskyld som vann. Så du ser i vers 14, så er det menneske, vers 16 er det menneske, men vers 15, de hellige der, har med himlen å gjøre. Så det er englene. Så skal vi gå til Judas brev og lese et par vers der. Det er jo rett foran Johannes åpenbaring. Vers 14 og 15 i Judas brev, den bok, siste boka før Johannes åpenbaring. Enoch den sjuende etter Adam profeterte, legg merke til det, profeterte også om disse menneskene da han sa, se, Herren kommer med 10.000 av sine hellige for å holde dom over alle og for å overbevise alle som er ugudelige blant dem som om alle deres ugudelige gjerninger som de har begått på ugudelig vis for alle de harde ord som ugudelige syndere har talt imot ham. Altså, han kommer her med englene for å holde dom. For å holde dom. Og det ligner jo veldig på det vi har lest. Herrene som var i himmelen, fulgte han på hvite hester, og resultatet der er dommen, Harmagedonslaget. Men når du leser her om Enoch, så står det 10.000 av sine hellige. Så sier du kanskje, ja, nei, men der tar du litt feil, Ivar, for disse hellige, det er jo, det må jo være oss. Det er jo menigheten. Følg med meg til 5. Mosebok 33, skal vi lese et vers der, som viser oss at det muligens kanskje jeg har rett i denne påstanden. Vers 2 der. 5. Mosebok, kapittel 33, vers 2. Og han sa, Herren kommer fra Sinai, steg opp over dem fra Sir, han skinner fram fra Paranfjellet, og han kommer med 10.000 av sine hellige. Da er det det samme igjen. 10.000 av sine hellige, men du får vite mer. Fra hans høyre hånd
kom en flammende lov for dem. Så dette er altså da loven på Sinai blir gitt. Og den blir gitt ved engler. Og bare for å runde det hele av nå, for jeg kjenner tiden er brukt opp, vi er begrenset hva vi kan ta imot, men vi må ha med en begrunnelse for at disse hellige, at de er engler. For når du leser Apostlenes gjerninger 7 og Galaterbrevet 3, tror jeg det var, så får vi vite det klart at når loven ble gitt, så var det ved engler. Apostlenes gjerninger 7. Skal du se. Vers 53. Dere som har mottatt loven ved englers anvisning og ikke har holdt den. Og så Galaterbrevet 3:19. Så her ser vi at det som vi leste om, de 10.000 hellige, det var englene som ga loven. Galaterbrevet 3. Vers 19, lovens hensikt. Hvilken hensikt tjente så loven? Den ble lagt til på grunn av overtredelsene inntil efterkommende skulle komme, som løftet ble gitt, og loven ble fastsatt ved engler, ved en mellommannsånd. Så der ser vi at englene her var de 10.000 som Judas snakket om, og som også ble gjengitt i 5. Mosebok. Ja. Jeg tror jeg kanskje bare stopper der. Jeg kunne ha tatt med noe fra Thessaloniken og litt sånn, men jeg tror vi har fått med såpass mye at konklusjonen blir at herrene som var i himmelen og som fulgte ham, mest sannsynlig, for å si det litt sånn, ikke være så bombast, mest sannsynlig er englene som kommer, og ikke oss. Og når vi tenker på opprykkelsen, så vet vi at det er Kristi legeme som skal hentes hjem. Og vi vet det startet ved, nå kunne vi jo gått inn og lest mye i Efeserbrevet om det, men i Efeserbrevet 3, vers 8, så står det om Kristi uransakelige rikdom. Og så står det i vers 9 at Paulus ønsket at alle mennesker skulle kunne se dette mysteriet som hadde vært skjult i Gud, fra verdens begynnelse. Så det som Paulus får åpenbart om Kristi legeme var noe som var skjult. Ikke skjult i det gamle testamentet eller i evangeliene, men skjult i Gud ifra evighet av. Så derfor så skiller dette med Paulus sin nådeshusholdning seg ut. Så når vi da snakker om opprykkelsen, så kan du ikke lese om det i Matteus, Markus eller Lukas, for det at det tilhørte, det som du leser i Matteus, det tilhørte profetiene. Og profetiene, de taler om Israel, og profetiene taler om Jesu gjenkomst tilbake til Israel og opprettelsen av tusenårsriket. Det står jo veldig mye i det gamle testamentet om tusenårsriket, og det var jo det de ventet på. Men så kommer Israel til et punkt hvor de steinte Stefanus, og de sto den hellige ånd imot. Og så kommer Israels fall, og ved deres fall, sier Romerbrevet 11, kom frelsen til hedningene. Og da begynner en helt ny tid hvor både jøder og hedninger tas
Kristi legeme ut, hvor du og jeg er et lem på. Og når den tiden er over, når hedningenes fylde, ikke hedningenes tid, men når hedningenes fylde er kommet, så henter han denne blodkjøpte skaren og tar oss til himmelen. Og jeg tror at dette kan skje en ukjent tid før denne syvårsperioden. For det er ikke opprykkelsen som starter syvårsperioden, det er det når antikrist stadfester en pakt med de mange for en uke. Da begynner denne syvårsperioden. Og den begynner med forførelse. Og han står frem som en fredens mann og ordner opp i alle ting. Men så blir han drept i midten av uka. Og så står han opp som fortapelsens sønn og er Satans mann på jorda. Og da er det dyrets merke og alle disse ting blir ført inn. Men ingen av disse ting har noe med menigheten å gjøre. Derfor så tror jeg at åpenbaringsboka ikke taler til menigheten, men taler om Jakobs trengsel. For det meste av åpenbaringsboken skjer i løpet av 7 år. Du får en todeling. Hvis du leser kapittel 11, så får du 42 måneder, du får 1260 dager, du får en deling der på 3,5 år på hver side. Og så kommer Jesus til Oljeberget. Og han kommer, som Romerbrevet 11 sier, som redningsmannen til Sion. Og da skal han utfri og frelse Jakobs hus. Og da skal det være hans pakt med dem. Så han har en pakt med dem, og det vil bli den nye pakt som da vil tre i full blomst. Og her var det mange ting å si. Men jeg håper du har fått en liten eftertanke. Hvem er herrene i himmelen? Er det oss, eller er det engler? Så la meg det stå litt åpent, og jeg forventer ikke at du skal ha et svar på det, og jeg sier ikke at det jeg har sagt er det eneste riktige, men en liten ettertanke, kan det være noe i det? Far, vi takker deg for det at vi kunne dele ditt ord, og takk at du ved din ånd vil kaste lys over disse ting som vi har dratt fram fra ditt skattekammer, og så vil du la det bli til hva du har tenkt. Takk for det, for fortsettelsen av møtet, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen.